Dette altså symptomet. Du holder brikken foran sensoren, men døra åpner seg ikke. Denne blinken her har fått beskjed om at er grunnen til at folk lar da denne døren stå åpen. Da skal man ta det lokket her, som bare et vanlig plastlokk. Det var litt vanskelig å lirke da, men det lirkes av. Og inni bak der så er det 24 knapper. Og du skal holde inne høyre og venstre knapp for å kvittere ut den feilmeldingen som kommer der nede. Så den helt der nede, det feilmeldingen og feilkoden. Og det da de to knappene der og på motsatt side som skal holdes inne. Like etter det var trykket på de to, så forsvant koden. Døren klikket litt. Han har sluttet å blinke på den siden og lyser bare grønt. Og vi kan nå prøve å bruke døråpneren. Og da virker den.